Ja. Ja, hei, og på vegne av Arendalsuka og på vegne av Forbundet mot rusgift så får jeg lov til å ønske dere velkommen til dette debattmøtet, eller denne samtalen om rusreform i Støpeskjea. En politisk samtale med, om muligheten til en ny rusreform. Vi har jo sett at den forrige regjeringen de hadde jo sitt forslag. Den nye har varslet at det skal komme et annet forslag. Og noe av de tingene som ligger i mulighetene mellom der, kan vi kanskje diskutere. Og for å få en samtale med litt sånn spennig, så har vi invitert Ole-Henrik Krat-Bjørkholl, som er statssekretær i Helsedepartementet. Og så er det Sandra Bruflot, som er, ja, det er nestleder du er. Men jeg er ruspolitisk talsperson i Høyre. Ja, ruspolitisk talsperson i Høyre. Og så er det da Maria Aasen Svensrud, som er første nestleder i justiskomiteen i Stortinget. Det var i hvert fall korrekt. Helt riktig. Ja. Og som vi har tenkt, så skal denne debatten være litt sånn at man skal kunne tenke litt fritt og ikke nødvendigvis være ferdigtenkt på alt man skal si. Så, og det har også vært sånn at i hvert fall særlig i fjor vår, og kanskje i sommer, og kanskje til og med i høst, så var det ja, veldig spisse albuer mellom, hva skal jeg si, de forskjellige synene i narkotikapolitikken. Nå må vi på en måte senke skuldrene litt og prøve å tenke litt sånn om hverandre. Og til dette her så har vi altså fått disse tre fremstående debattantene. Og da har vi også tenkt at vi skal gjøre sånn at vi først så gir vi ordet til et femminutters innlegg som på en måte liksom da liner opp hva de forskjellige personene egentlig tenker og mener om rusreformen og ruspolitikk som helhet. Og så skal vi gå inn på fem litt mer definerte spørsmål etterpå. Høres det greit ut? Og da begynner vi lengst bortifra meg med Ole-Henrik, som får fem minutter til å prate om det som ligger ham på hjertet. Vær så god. Tusen takk. Nå har jeg ikke noe forberedt nå fem minutter, så det blir fri tale, men det er det som blir best som regel. Dette er jo et veldig vanskelig tema som rører ved mange mennesker, og som skaper veldig mye engasjement, også tidvis sinne og sterke og steile fronter. Og dette har også vært et veldig vanskelig tema innad i mitt parti, hvor vi også har hatt våre fronter. Og det er jo fordi at det berører på en måte et tema som ikke har en åpenbar fasit. Det er jo, jeg er jo utover å være politiker, så er jeg jo også lege og har vært i kontakt med mange rusmisbrukere i mitt liv, og også alkoholikere. Og det er jo fortsatt, vi er nødt til å ha en bunnplanke her, at det er jo ikke ønskelig at folk skal komme inn i et rusmisbruk. Det er, liksom, det er fortsatt et sånn overordnet samfunnsmessig ønske om å forhindre mennesker å komme inn i et avhengighetsforhold til et stoff som kan være veldig skadelig. Samtidig så er det heller ikke et ønske om at man skal plage mennesker som har en lidelse. Ikke sant? At folk som kanskje trenger hjelp til å komme seg ut av et misbruk, at de i stedet for å få hjelp, så får de straff. Så dette her er vanskelig. Og det som gjorde det vanskelig for mitt parti, det var jo at den forrige regjeringen kom med et forslag som da tok utgangspunkt i at man ikke skulle straffe mennesker som hadde et helseproblem primært, men uten egentlig å komme med sånn veldig gode forslag som vi synes var gode nok i hvert fall til hva er da alternativet, hvordan skal man trappe opp den helsehjelpen man kan tilby disse menneskene. Og det er den enden hva skal vi si, som vi har tatt fatt i den forebyggings- og behandlingsreformen som skal lanseres i 2023. Så har vi tatt utgangspunkt, har vi snudd hele flisa, og så har vi satt fokuset på helse og ikke på jussiden primært. Og da har vi tenkt at hvordan kan vi trappe opp både norsk psykiatri, hvordan kan vi trappe opp både spesialisthelsetjeneste og primærhelsetjeneste, sånn at de menneskene som trenger det, her er det jo både
velfungerende rekreasjonsbrukere, ikke sant? Og så har du familietragedier, alkoholikere, vold og sykdom og elendighet på den andre siden. Så du har hele spektret her. Og vi tenker at dette har et stort klasseaspekt også. Fordi det er jo ofte de som kommer fra de minst bemidlede familier, og de som har hatt vanskelig oppvekst og sånn, det er ofte de som havner i de største problemene når det kommer til rusmisbruk. Så da har det for oss vært viktig å bygge opp den behandlingskapasiteten. Så vi har jo startet en sånn opptrappingsplan for rus og psykisk helse, som løper parallelt da, med jobben med en forebyggings- og behandlingsreform. Og så kan man si at, hva skal vi si, politiintervensjon mot folk som bruker for eksempel hasj, da. Tanken har jo vært at politiet skulle få en rolle i det forebyggende arbeidet. Fordi at en 16-åring som prøver forskjellige ting i livet og ønsker å eksperimentere, så har det vært en liten ekstra terskel hvis du visste at politiet hadde en sanksjonsmulighet overfor deg. Og vi har da ment at den sanksjonsmuligheten må politiet fortsatt få lov til å ha, men så har du samtidig de som er i et aktivt rusmisbruk og som har et helseproblem. Det er ikke de. For dem så er straffesanksjoner helt, kanskje til og med skadelig, og opplagt skadelig for noen. Så det er liksom de vi må treffe. Vi må ha en treffsikker reform som hjelper de man skal hjelpe, men uten på en måte å fjerne den terskelen for å komme inn. For det er jo sånn at hvis du først har prøvd enkelte stoffer, så er det ikke lenger din egen frie vilje som styrer det alltid. For det er jo sterkt avhengighetsskapende midler. Noen klarer det. Det finnes mange eksempler på folk som har et ryddig og godt forhold til rusmidler og klarer å kontrollere det, men så er det andre som ikke har det, og som heller kanskje er genetisk disponert eller andre grunner. Så det må fortsatt være en barrierefunksjon for disse. Men dette her er et vanskelig tema. Jeg setter veldig pris på at dette her er lagt opp som en samtale, da, hvor man kan reflektere litt sammen, og kanskje alle sammen går klokere herifra, da. For man går jo sjelden klokere fra en debatt hvis man står og skriker til hverandre. Takk. Ok, sier vi. Da sier vi takk til deg, og vi bare går rett over til Sandra Bruflot. Vær så god. Tusen takk. Selv om vi ikke fikk en rusreform, så mener jeg at debatten i seg selv har vært veldig bra. Fordi det at vi hadde en debatt om hvordan vi behandler og omtaler folk med rusavhengighet, det hadde vi veldig godt av. Jeg tror vi har flyttet en del folk. Vi har klart å gjøre noe med stigma. Og så har vi også gjort en del større ting. Det er ikke lenger greit med ruskontrakter i skolene. Vi har fått noen beskjed om ruskontrakter ellers i samfunnet også, og hvordan de kan slå ut blant ungdom. Jeg vet at vi skal komme tilbake til det senere. Vi har fått avdekket ulovlig tvangsmiddelbruk hos politiet om forbrukere. Sånn at når rusreformutvalget kom med en rapport på over 400 sider, med ganske fullstappet med det kunnskapsgrunnlaget som noen mener vi ikke har, da, men som jeg mener at vi da har der, så klarer jo ikke de å finne en sammenheng mellom avkriminalisering og økt bruk i samfunnet. Og straff er det strengeste virkemidlet vi har. Det skal være belastende. Og da må vi som samfunn kunne forklare, da, hvorfor straffer vi noen for avhengighet. Hvordan kan denne straffen være bedre for samfunnet enn det er negativt for den enkelte? Og det mener jeg at vi ikke har klart, og det mener jeg fortsatt at man ikke klarer å forklare. Og så skjønner jeg også at vi er uenige om man skal straffe de som har en avhengighet og ikke. Og der tolker jeg de fleste er veldig enige at det skal man ikke. Men for det første så er det ikke opplagt hvordan man lager det skille. Noen mener at nå har det skille kommet gjennom rettsvesenet. Det har det ikke. Det andre er at det er ikke, sånn, straff har ikke den effekten vi har trodd og håpet at det skal ha overfor nye brukere og ungdom heller. Når vi har hatt rusreformen oppe i helsekomiteen på Stortinget, så har blant annet Psykologforeningen sagt at straff og trusler om straff, det dytter ungdom lenger unna hjelpeapparatet. Det har ikke den effekten vi har trodd at det har, snarere tvert imot. Og kanskje spesielt da overfor de ungdommene som har en annen sosioøkonomisk bakgrunn, er mer
utsatt, har opplevd traumer, utenfor fra før, har noe ved seg som gjør at sjansene for at de får et problematisk forhold til rus større enn blant andre. Så ikke bare har det ikke den effekten vi har trodd at det har motsatt effekt. Og jeg veldig spent på den forebyggings- og behandlingsreformen, fordi i mitt hode så går det an å både forebygge og behandle og likevel avkriminalisere. Jeg vil jo si at det forebyggende i seg selv. Så der vi rett og slett uenige. Og så det også sånn at alle faktisk ikke i en situasjon der de kan forebygges mot eller i en posisjon for behandling. Noen rusavhengige. Og da må vi også diskutere hva skal vi gjøre for dem da? Hvordan skal vi gjøre det lettere for dem? Hvordan skal vi omtale dem? Hvordan skal vi møte dem? Og hva kan vi tilby dem? Og det mener jeg mangler i en reform som kun skal inneholde forebygging og behandling. Og jeg mener også at en avkriminalisering i seg selv forebyggende, fordi det gjør at vi inviterer folk inn og gir dem hjelp i stedet for å straffe dem. Takk skal du ha. Og nå har jo min partifelle tatt for seg mye av det overordnede budskapet fra regjeringen og forebygging og behandlingsreformen som vi gleder oss til å legge frem. Men jeg har lyst til å understreke det som ligger til bånd her, og det det at dette tema, rusavhengige mennesker, det har vi ikke håndtert godt nok i samfunnet vårt, og vi har utrolig mange eksempler på at vi har ført både politikk og praksis som ikke har funket bra. Og det jo det vi står her og diskuterer, og jeg enig med deg, Sandra. Det bra vi har debatten, og du og jeg har vært i mange debatter sammen. Og jeg synes at vi, selv om vi uenige på for eksempel tema ren avkriminalisering, så vi enige om at vi ikke har gjort jobben godt nok, og at nå det på tide at syke folk får hjelp. Og problemet jo litt det som dere inne på, at altså, det jo ofte snakk om mennesker som har vært utsatt for svik, og som blir møtt med svikt fra det offentlige. Og det på en måte den vi må snu. Så debatten god, og tusen takk for invitasjonen. Så har dere snakket litt om helseperspektivene, og så kommer jo jeg fra justiskomiteen, så da får jeg ta på meg justishatten og prøve å ta den delen litt. Og der det jo, altså det mye tanker rundt det om dagen også. Og selv om jeg synes at det viktig at vi diskuterer helseperspektivet absolutt mest, for det på en måte selve grunnplanken i egentlig det jeg opplever i hvert fall regjeringens reform nå, så det helse som ligger til bunn, så må vi også ta for oss det som går på justis. Og jeg jo uenig med deg, Sandra, fordi jeg mener jo det at Høyesterett og Riksadvokaten på en måte går opp noen av stiene, og sier nettopp det som Arbeiderpartiet har slått fast på vårt landsmøte i vårt program, at man skal kunne gjøre en differensiering mellom det å være syk og få hjelp, og det å ikke være syk, men da bli møtt med en straffsanksjon. Så tror jeg ikke at vi helt i mål, og det blir veldig tydelig når politifolk sier nå mister vi verktøyene våre. Jeg da ikke enig at man skal si at du tar feil. Jeg tror absolutt at politifolk som står på gata og ønsker å jobbe med dette temaet sier til oss, nå har jeg mistet verktøyene mine, og da skal vi lytte veldig nøye til det, og så må vi gjøre noe med budskap og hvordan vi formidler det, for det kan ikke være sånn at vi har et politi som usikker på hvilke verktøy de har. Og det vår jobb som politikere å rydde opp i. Så mener jeg at politi skal i aller høyeste grad drive forebyggende arbeid. De skal være til stede i samarbeid med helse og i samarbeid med kommunene der de jobber. Og så har jo flere av dere vet jo at jeg har jobbet mye med kriminalpolitikk, jeg har jobbet mye med straff. Og det har liksom vært det jeg driver med, straff, tort og svie i flere år. Og poenget i Norge med straffegjennomføring, det faktisk at straff skal virke eller endre, eller hvordan vi ønsker å si det. Men skal straff virke eller endre, så må jo faktisk menneskene i et fengsel for eksempel være i stand til å ta imot den hjelpen som kan tilbys av gode folk i kriminalomsorgen. Og du syk, du rusavhengig, så trenger du hjelp til å håndtere den primære sykdommen din før du kan begynne med adferdsendring og rehabiliterende arbeid.
Og derfor så tror jeg at skal straff virke for de som kommer i fengsel, og jeg tror nok vi kommer til å ha folk med rusproblemer i fengsel også i fremtiden, uansett hvem som hadde vunnet fram i den reformdiskusjonen, så er vi nødt til å ta tak i det også. Derfor så er jeg stolt og glad for at regjeringen har en ambisiøs plan om å ruste opp rusmestringsenhetene, få på plass det i flere fengsler, slik at vi faktisk kan gjøre folk i stand til å gjøre adferdsendringer i livet sitt og leve god liv. Da har dere fått tre ulike perspektiver på dette, og det kan gå til at det veldig mye som skulle ha gått i gang med og tatt med en gang. Jeg ser at du skal få det, men vi skal snakke om det, men vi skal prøve å ta ett og ett tema. Og akkurat nå så temaet avkriminalisering. Skal det være for alle, eller skal det være bare for de rusavhengige? Der har jo Arbeiderpartiet og Høyre hatt to forskjellige tilnærminger. Og det er jo også sånn at veldig mange av de som har et narkotikaproblem i Norge i dag, det er faktisk allerede godt innrullert i spesialisthelsetjenesten. Slik at det er da altså de som er utenfor spesialisthelsetjenesten som på en måte er et problem. Og så er det et problem til. Lar det seg gjøre å lage en lov for de som er rusavhengige og en annen lov for de som ikke er rusavhengige? Eller er det sånn at prinsippet må være at loven er lik for alle, men at det går an å differensiere på tiltakssiden? Og da kan du jo få begynne hvis du vil, Sandra. Jeg kan godt det. Jeg tror ikke det går. Jeg tror ikke det er hverken mulig eller smart, egentlig. Enten så flytter man domstolene inn på legekontoret og sier at det er der man bestemmer hvem som er rusavhengig nok til å få hjelp, eller så flytter man helsekontoret ut blant politiet og sier at nå er det dere som er helsepersonell og skal avgjøre hvem som er syk nok. Og så mener jeg ikke det er smart, fordi at straff har ikke den effekten vi har håpet og trodd at det skal ha overfor nye brukere, ungdommer, og så videre. Så det blir helt kunstig, mener jeg, å sette disse to gruppene opp mot hverandre, fordi ingen av de trenger straff i mitt hode. Og jeg synes det er veldig rart at man tenker at alkohol, der, den avhengigheten, den kan vi fikse, selv om det er et lovlig rusmiddel. Mens når det gjelder illegale rusmidler, da skal vi gå etter med straff. Så i mitt hode, så jeg tror ikke det går, jeg tror ikke det er lurt, jeg tror det får motsatt effekt. Og så er det noe med... Og her vet jeg at vi er uenige, Maria, og denne setningen har vi diskutert noen ganger før, men det signalet man sender til en ny bruker eller en ungdom om at du er ikke syk nok, du har ikke ødelagt livet ditt nok, du er ikke nok utpå til at vi skal hjelpe deg, det, sånn mener jeg ikke man kan legge opp politikken. Noe av poenget, hvis det skal være forebyggende, hvis man faktisk skal komme med hjelp, må jo være at man gjør det tidlig. Og det mener jeg ikke man gjør når man legger opp til at du skal være skikkelig syk før du får hjelp, og før det så går vi etter deg med straff. Må begynne med å gi Sandra rett i at den grenseoppgangen blir veldig viktig og veldig vanskelig. Og det må jo absolutt ikke bli sånn at det skal være sånn at man sender signaler om at du er ikke syk nok. Og det Høyesterett har jo forsøkt da, nå, å lage en slags avgrensning. Og så vidt jeg har skjønt på Høyesterett, da, så legger de opp til at det skal gjøres en såkalt forholdsmessighetsvurdering fra politiet. Og ved tvil så skal det komme tiltalte til gode. Så det vil si hvis det er tvil om vedkommende har et helseproblem, så skal vedkommende også behandles som om vedkommende har et helseproblem. Så kan sikkert dere som sitter i justis... korrigere meg på dette, men jeg tenker jo dette er jo en av de viktige tingene som denne reformen vil ta for seg. Og det er viktig å påpeke at den reformen har jo som ambisjon å ta for seg hele bredden. Alvorlige rusmisbrukere trenger jo langt mer hjelp enn bare helse. De må ha et sted å bo. De må ha trygghet, grunnleggende trygghet. De må kanskje ha hjelp med familien, kanskje har de barn, kanskje har de ektefelle. Så denne reformen tar jo også for seg boligpolitikk, sosialpolitikk. Så dette her er ikke sånn helt sånn skarpt skille. Men vi er skeptisk til en generell avkriminalisering. Fordi det er
Man vet at for de som ikke har vært i kontakt med politiet før, i mange sammenhenger, så er det noe som man frykter. Så det vil jo være en terskel å komme over. Sånn er det jo i alle sammenhenger. Hvis du tar alkohol på gata i Norge, så vet du at politiet har mulighet til å sanksjonere deg for det, fordi det ikke er lov. Så det vil jo ha en forebyggende effekt. Jeg har bodd både i Norge og Danmark, så jeg vet omtrent hvordan kulturen er for å ta en øl i parken i Danmark i forhold til i Norge, og det er jo selvfølgelig fordi at norsk politikk er mye strengere og har en effekt på folks adferd. Jeg skal få ordet, Sandra, men bare stille et lite tilleggsspørsmål i samme slengen. Det er at hvis det er sånn at altså hvis Riksadvokaten faktisk har gjort en jobb med sine dommer og rundskriv, har de kanskje gjort den jobben som egentlig Arbeiderpartiet tenkte på i utgangspunktet. Etterpå, ja, vil du svare først? Ja, jeg kan godt greit, ta det. Ja. Ja, altså det er jo det jeg mener var, altså sånn jeg opplever det, så tok Riksadvokaten og tolket Høyesterett, og Høyesterett tolket forholdsmessigheten i samfunnet. Og på den måten så har de dratt opp noen linjer for oss som vi kan arbeide etter når vi skal jobbe videre med vår forebyggings- og behandlingsreform. Det synes jeg er bra. Det gir oss god veiledning. Så er det til syvende og sist politikerne, hvis Sandra får vilja si, som har Høyesterett på en måte ombestemme seg, for da endrer vi noe i loven. Men sånn som det er per i dag, så trenger man ikke nødvendigvis å gå inn og gjøre lovendringene. Og til spørsmålet ditt, om vi har en lov for dem eller en lov for dem, nei, vi har en lov som gjelder for oss alle sammen, og som vi alle sammen etter beste evne bør prøve å følge. Og så vil jeg bare si det at, før jeg sier det jeg skal si nå, politiet er nødt til å ta forholdsmessighet og ha et ansvar i forhold til hvordan man oppfører seg rundt folk som er i nærheten av et rusmisbruk, bruker narkotika. Det er forskjell på om du er 16 og gjør det for første gang, det er forskjell på om du er rusmisbruker, syk, det er forskjell på om du er rekreasjonsbruker, og politiet er nødt til å ha god kompetanse på dette, og vi har sett at det har de ikke alltid hatt. Det må vi ta til følge, for det er ikke ok, og så skal vi ikke ha det i samfunnet vårt. Når det er sagt, så synes jeg det er litt snodig og sette dette her med barn på spissen hele tiden, for å høre liksom at nei, det er så dårlig gjort å møte unger med at du er ikke syk nok og kruse. Altså, unger skal jo ikke straffes uansett, sånn stort sett i Norge. Det er ikke det vi skal drive med. Vi skal for eksempel ikke putte barn i fengsel normalt sett. Men det partiet som har drivet med det gjennomgående de siste 8 årene, det er jo nettopp Sandra sitt parti. Det er jo Høyre som har åpnet opp for plasser for unger i høysikkerhetsfengsel for voksne mannfolk. Så må jo tunga litt sånn, rett i munnen her. Unger har i utgangspunktet et særskilt vern. Og når vi snakker om ungdom og folk som prøver rus for første gang, så er det for ofte folk under 18 år. Det er barn i vårt lovsystem. De har et særskilt vern. Det er politiet nødt til å forholde seg til. Der har de ikke vært gode nok. Det vil jeg være streng på. Det må de forholde seg til. Men kjære vene, i Norge så gjelder altså barnekonvensjonen, menneskerettigheter og barns særskilt vern så sterkt. Og det finnes ett parti som har brytet med det og konsekvent innført strengere straff for barn. Og det er det samme partiet som nå står til og sier vi skal være så sabla forsiktig. Det er en inkonsekvensitet i det. Den intensjonen om en samtale røyk fort, for å si det sånn. For å si det sånn, ungdom har ikke hatt et særskilt vern i ruspolitikken. Der har det vært snarere tvert imot. Fordi man har møtt ungdommer og også barn med for eksempel ruskontrakter, der du får beskjed om at hvis du ikke pisser rent, så kaller vi inn barnevernet, eller du blir kastet ut av fritidsaktiviteten eller skolen du går på. Hvordan er, i alle dager, liksom, hvordan er det å møte et barn eller en ungdom? Så på dette feltet så har absolutt ikke barn hatt et særskilt vern, det vil si snarere tvert imot. Vi ville aldri godtatt at noen sendte deg bikkje inn på et arbeidsplass for å se om du hadde illegale rusmidler på deg. På skolene så har det vært helt greit i mange år. Det må de tåle i kampen mot narkotika.
Og dette er det jeg mener er noe av problemet. Vi vet at kontakten med politiet, det kan godt hende det er en terskel for noen. Men vi vet også at i det en ungdom kommer i kontakt med politiet, så øker også sjansen for en kriminell løpebane senere. Det vet vi også. Og så er spørsmålet, hvem er denne terskelen egentlig funker for? Hvem er det trusselen om politi og straff virker for? Det virker ikke for de ungdommene som bruker rus som en slags flukt fra virkeligheten, eller har traumer, er utenfor og havnet i et dårlig miljø. For den gjengen så funker det ikke. De ruser seg likevel. Og det vil altså si at man er villig til å si at for ressurssterk ungdom så skal vi ha en terskel. Og så offrer vi de mer ressurssvake som har en større sjanse for å utvikle et rusproblem. Og det er ikke en politikk jeg kan stå inne for, altså. Sånn at, og den differensieringen som Høyesterett har gjort, det er jo på straffeutmåling, det er jo ikke på hvem. Jeg synes det er veldig fint at det er sånn at tvilen skal komme dem til gode, fordi da er man kanskje litt nærmere vår rusreform enn deres, for å være ærlig. For hvordan man skal gjøre det skillet, det forstår jeg ikke. Ok, men Maria får også svare på det, og så skal vi gå videre på neste tema etterpå. Ja, gjerne. Nei, altså, men jeg må si, det er noe med at vi har også i dag for eksempel en påtaleunnlatelse, noe som nettopp er en differensiering, noe som nettopp gjør det mulig å se at folk er forskjellige, og at man i noen tilfeller for eksempel bruker en påtaleunnlatelse. Det går helt fint an å gjøre uten å endre loven. Altså, jeg skjønte at jeg gira deg litt opp der, og det var jo for så vidt litt meningen, men det er en debatt også, da det er lov det, ikke sant? Men skal vi se. Men jeg tror ingen av oss som står her i dette panelet er enig, eller er uenig med deg i det du nettopp sa. Det er ingen her som mener at politiet har gjort rett når man har gått inn på den måten overfor unge mennesker. Det er ingen som synes det er klokt av oss tre som står her. Men poenget er at i intensjonen i norsk lovverk da, så ligger det et særskilt vern for barn. Og det vi kan begynne med er å begynne å håndheve det skikkelig. Og da er vi nødt til også å gå noen runder med politiet. Vi er nødt til å gå noen runder i hvordan forholdsmessigheten nå ligger. Altså, herremilden, når jeg var 14, så var det ulovlig å stå på skateboard. Da var det forholdsmessig. Altså, det var noe av det verste du kunne gjøre. Og det, vet du hva, det lå under støyparagrafen. Så var det det at det var ulovlig med skateboard. Og hvis du hadde prøvd deg på hasj, så kunne det være ganske garantert at da ble det heroin, og snart var det død. Og det var forholdsmessig fryktelig skummelt, og politiet gikk fryktelig hardt ut. Men det er 80-tallet, altså, det begynner å bli lenge siden. Så det, jeg tror at uten de store lovendringene skal vi bruke en forholdsmessig utvikling i samfunnet vårt til faktisk å gjøre det bedre, også når politiet møter unger. Vi fortsetter dette litt med å skifte litt på hvilke temaer vi skal ta opp. Og det temaet som jeg tenker kan være naturlig å ta opp nå i denne sammenhengen, det er de nye rådgivningsenhetene. For at de skal jo samarbeide med politiet. Og hva skal rådgivningsenhetene gjøre? Og er rådgivningsenhetene en mulighet til å faktisk avbyråkratisere inntaket til helsehjelp og spesialisthelsetjenesten? Eller er det sånn at det fortsatt skal være, at det skal være fastlegen og sosialkontoret som skal henvise til en ruspoliklinikk som skal vurdere om vedkommende er behandlingsverdig og med ventetid på 2-3 måneder før det eventuelt kan komme inn i behandling? Er det sånn vi skal ha det, sånn at vi har hatt det til nå? Eller er de nye rådgivningsenhetene også en sjanse til å organisere inntak og behandling på en ny måte? Og da prøver vi oss igjen på Ole Henrik, vær så god. Takk skal du ha. Nå er jo ikke dette her hugget i stenen enda, for dette er jo en reform som er under utarbeidelse, så jeg kan ikke gi deg alle fasitsvarene her og nå, men det er klart at hovedambisjonen med vår reform, det er at man skal øke kapasiteten på behandling og øke muligheten til forebyggelse. Og det skal ikke være sånn som du beskriver det der. Vi vil ha kortere ventetider, mindre byråkrati, lavterskeltilbud i kommunene. Og så er det ikke enten eller. For noen så er det kanskje riktig å gå via fastlegen, og for andre så er det riktig å gå via en sånn enhet. Men poenget er jo at vi ønsker jo særlig å styrke lavterskeltilbudene innen kommunal
psykiatritjenesten, og det inkluderer også rus. Og det er jo nettopp kanskje en måte å svare ut den problemstillingen som dere kjekla litt her om i sted, at unge mennesker med fare for å bli stigmatisert og havne i en kriminell løpebane skal møtes med en åpne armer og hjelp, og ikke primært trussel om straff. Ok, er det deg som er hissigst på grøten her? Nei, altså jeg er spent på hva man tenker skal være der også, men jeg er også opptatt av at det ikke blir et nytt sted for ruskontrakter. Da er jeg litt tilbake på det jeg vil snakke om, men det må det ikke bli. Det er jeg veldig opptatt av, fordi nå fikk vi jo ruskontrakter ut av, eller det viser seg at skolene har ikke hjemmel til å drive med det, og så stilte jeg også spørsmål til helseministeren om kommunene egentlig har hjemmel til det, og da viser det seg at ruskontrakter under tvang er ikke lov. Så frivillige ruskontrakter, det har kommunene lov til. Og da gikk det beskjed ut fra byråden i Oslo om at Oslo kommune måtte slutte med ruskontrakter, og så skulle de se på hvordan de kanskje kan klare å lage nye. Og grunnen til det er at det er veldig vanskelig å fortelle til en ungdom, eller ung voksen, eller hvem som helst, for den sakens skyld, at nei, da, det er ikke under tvang, men det er knyttet til påtaleunnlatelse. Det vil si at du slipper påtale så lenge du går på en frivillig ruskontrakt. Eller å fortelle en ungdom at det er frivillig, men vi kommer til å ringe barnevernet dersom du ikke har rene ruskontrakter. I tillegg så er det jo sånn at det er noen rusmidler som syns bedre enn andre på ruskontrakter også. Så egentlig så kan du si at ruskontrakter med urinprøver, de vil slå ut på hasj ganske lenge, mens andre sterkere stoffer vil kanskje ikke slå ut. Så hva slags effekt det egentlig har hvis formålet er å hindre ungdom fra å ruse seg, det er også veldig tvilsomt, og helsedepartementet svarte også det, at både de og Folkehelseinstituttet i sine svar til Stortinget og i forbindelse med rusreformen kan ikke si hva slags effekt det har, og om det faktisk virker. Så det som er viktig er at vi må ha disse enhetene, og nå er alle kommunene pålagt å opprette dem, for den delen av ruskontrakten ble vedtatt av Stortinget at de skal opprettes. Så nå er det egentlig hva de skal fylles med, hvordan vi skal møte ungdommene våre, men det kan ikke bli et nytt sted for ruskontrakter. Det er kanskje noe av det viktigste, synes jeg. Hva synes du, Maria? Om det var et detaljert oppfølgingsspørsmål jeg hoppet over, så overlater jeg det til statssekretæren her borte, for han sitter litt tettere på det. Men jeg synes for så vidt at det her tror jeg vi egentlig er ganske enige. Og rådgivningsenhetene må bære i seg og faktisk fungere, faktisk rådgive og faktisk hjelpe folk. Og det skal... Det må ha rammer som er gode og møter den gruppa det skal møte, og det er litt krevende, fordi at vi skal også her møte voksne, rusavhengige mennesker med for eksempel sykdom, og som du er inne på, kanskje i tillegg familie og masse problematikk, bosted, alt dette her, og helt ned til førstegangsbrukere som er unge og kanskje barn, og det er krevende. Hvis vi ser på rådgivningsenhetene i Portugal, så har de jo en helt annen funksjon. Der er jo funksjonen at de på en måte skal være et bindeledd mellom kommunen og spesialisthelsetjenesten. Og de er veldig mye mindre byråkratiske enn den måten man jobber med sakene på i Norge i dag. Og ventetiden er også da kortere. Burde dette være en ny mulighet til også faktisk omorganisere hele inntaksordningen for rusavhengige? Ole Kristian? Bare kort supplere mine to kollegaer her, at vi tenker selvfølgelig ikke at rådgivningsenhetene skal være et sted for nye ruskontrakter. Jeg er enig i at det er et veldig dårlig og inngripende virkemiddel for langt de fleste, og det er ikke den veien, det er ikke den retningen vi går, for å si det sånn. Ja, jeg tror det er veldig lurt å se til Portugal, og vi må jo nesten se til de som har gjort dette før oss, sant? Vi trenger ikke å finne opp kruttet eller hjulet eller noen ting på nytt. Det går an å se hvem som har lykkes med en ny ruspolitikk, og da er Portugal et åpenbart land å se til. Så jeg tenker både dette med spesialisthelsetjenesten og at det er en vei inn, men også alt det vi diskuterte tidligere, ikke sant? Om du trenger hjelp med
att bo eller om du trenger hjälp med skola eller om du trenger hjälp med arbetsliv, så bör det vara möjligt att koble på flera på disse enheterna. Så att man nettopp inte ska måtte hänvända sig till folk många gånger, och vi vet ju att terskeln ökar för varje gång du måste förklara problemet, varje gång du måste fortelle vad det är som är, vad man sliter med, vad man trenger hjälp med, så blir det vanskeligare att få hjälp. Så den terskeln må i hvert fall ned, och väntetiden må vara kort. Okej. Okay. Och då har vi faktiskt allerede svart i hvert fall ett svar på detta med ruskontrakter. Men vi tar alltså likväl upp det, alltså ruskontrakter, ska det vara frivilliga eller ska det vara pålagt eller ska det inte vara det helt allt? Och som jag nämnde så har ju då byråden i Oslo faktiskt sagt att vi vill inte ha varken den ene eller andre typen ruskontrakter. På Ringsaker så har man ju faktiskt brukt en ruskontrakt som är frivillig och som inte är avhängig av påtalunderlåtelse för exempel. Så det finns ju möjligheter, och det finns också evalueringar som säger att det faktiskt går relativt bra med en god del av de som då är på ruskontrakt också och i samarbete med politiet. Och tänker man att man faktiskt ska driva rådgivningsenheter och utan samarbete med politiet? Ja. Jag kan pröva mig. Nej, jag tänker nog egentligen att det finns bättre lösningar för att hantera problemen än ruskontrakterna. Det tror jag det gör, och så är det goda exempel hvor det fungerar gott, och jag syns inte det är något poäng att på en måte avvikla en ordning som fungerar gott där den fungerar gott. Men Sandra gjorde ganska gott rede för det med frivillighetsperspektiv i ruskontrakten, och vad är frivilligt och vad är inte. Och vad upplevs som tvång för ett ungt människa versus ett vuxent människa, och vad vet man om de juridiska ramarna runt det? Alltså, jag syns du hade en grej uppsummering. Jag tror vi må gå runder på detta här sån. Men jag syns vi ska ta med oss också exemplen där det faktiskt fungerar och där vi ser det hjälper folk, för det är ju det som är poängen vårt, att vi önskar att hjälpa folk. Och i förhåll till politiet, alltså politiet måste få göra politiets jobb och ha goda rammer till att göra politiets jobb. Och politiet bör vara mer kopplat på de andra etaterna i samhället vårt. De bör vara tättare på hälsa, de bör vara tättare på kommunerna. Vi har politikontakter i kommunerna och sånt där, så vet vi att politiet upplever själv att de inte har anledning till att vara så tätt på publikum som de önskar. De får inte drevet så mycket förebyggande arbete som de önskar. Jag tänker att de ska vara till stede, vara goda och kloka medspelare till rådgivningen, till hälsa. Och så måste vi finna en god balans på det, och där är vi ju inte helt färdiga än. Då har jag bara ett spörsmål både till Ole Henrik och till Maria, och den går på vad ska egentligen vara politiets jobb i den saken här? Sånn som det är nu så ser det alltså ut att politiet är mer eller mindre handlingslammet. De føler at de ikke har fått klare nok beskjed om hva de egentlig skal gjøre, og hva de egentlig har rett til å gjøre. Og så kan man også drive opp spørsmålet, er det sånn at det er noe som de føler at de ikke kan gjøre i dag, som de kanskje burde gjøre? Og da, Ole Henrik, hva sier du til det? Ja, skulle jeg egentlig si noe om noe litt annet, og akkurat politiets rolle er jo viktig å avklare, og vi er jo ikke ferdige her. Så dette her er jo på en måte en vei vi holder på å gå opp. Men når det gjelder ruskontrakter, bare liksom for å si en siste ting der, så sånn som den har vært brukt i noen tilfeller som et rent sånn maktmiddel overfor en enkelt person for å tvinge de ut av en rusbruk, det er ikke en vei vi setter pris på, det er ikke den vei vi ønsker å gå. Men så må jeg bare minne om at det finnes noen legitime årsaker for staten til å stille krav om ruskontroll under tvang. For eksempel når det gjelder førekort, da kan du utsette andre mennesker for dødsfare hvis du har et pågående rusmisbruk. Også hvis du for eksempel har ansvaret for barn som da kanskje har vært utsatt for grov omsorgssvikt som følge av rusbruk, så er det også en legitim årsak til testing. Men det har vært brukt på en måte som ikke vi setter pris på, som vi ikke legger opp til. Jeg tror også Sandra har lyst til å si noe akkurat nå. Ja, eller til dette med ruskontrakter. For noen så kan det sikkert være en motivasjon å kunne vise frem rene urinprøver, men man kan jo også gå til fastlegen og ta urinprøve.
man trenger jo, så vidt jeg vet, når det du som legen oss, men det må man i hvert fall jevnlig når man venter barn. Men det altså ikke noe problem å gjøre det på sitt lokale legekontor. Så lenge det kapasitet til det, så da kan man bumpe den opp da. Og så tenker jeg at politiet bør være en del av forebygging, men man må jo diskutere rollen deres og hvilke verktøy de har og alt det der. Men noe av det vi har diskutert veldig lite i hele debatten om rusreformen, det jo hva det manglende tillitsforholdet mellom politi og brukere gjør. Det gjør jo at en del mennesker nærmest rettsløse. Folk som rusavhengige blir også utsatt for vold, ran, overgrep, hva enn det måtte være, men de føler jo ikke at de har noen å henvende seg til, fordi politiet skal ta dem for en avhengighet eller for besittelse eller hva enn det måtte være. Ikke sant? Så det jo også en del av dette. Og så vet jo ikke jo Stortinget å se litt på førekort da. Fordi vi vet jo at det blir inndratt førekort fordi man for eksempel forteller fastlege eller psykolog eller hvem som helst at man har, at man bruker illegale rusmidler, uten at det nødvendigvis sånn at du bruker det når du kjører bil. Og det jo litt som om, sant, jeg blir ikke fratatt førekortet hvis jeg, ikke nå da, men ellers, drikker vin på fredag, så blir jeg ikke fratatt førekortet på mandag. Eller hvis jeg blir stoppet med en pose fra Vinmonopol i bilen, så det ingen som tar førekortet mitt. Men sånn har man faktisk operert når det gjelder illegale rusmidler. Så det en del her man må se på, men det litt på siden. Ruskontrakter. Hvis det funker for noen, kjør på, men gå til fastlegen. Trenger ikke å være en del av et kontrollregime. Henrik? En kort ting til det, så det jo faktisk sånn at hvis man har et alkoholmisbruk, et lovlig rusmiddel, så kan man miste førekortet på bakgrunn av alkoholmisbruk, uavhengig av hvorvidt det har vært i forbindelse med bilkjøring. Og den typen vil jo ofte da nettopp havne hos fastlegen sin for å ta ukentlige urinprøver et halvt år for å få tilbake førekortet. Og det kommer da i samarbeid med politiet, ikke sant? Men du vil ikke nødvendigvis gjøre det fordi du har tatt et glass vin. Men blir du stoppet på en moped med hasj, så kan du få inndratt førekortet ditt, uavhengig av om du har brukt det. Maria? Ja. Nei, altså i forhold til politiet. Altså politiets rolle og jeg tror i lang tid fremover, kommer til å være å håndheve loven i samfunnet vårt. Og vi har fra Arbeiderpartiets side ikke tenkt til å legalisere narkotika. Derfor så kommer narkotika antageligvis, om vi får det som vi vil, til å fortsette å være ulovlig i vårt samfunn. Og selger du det da, forholder deg til narkotika på en eller annen måte, så det ikke lov, og politiet har en rolle i forhold til håndhevelsen av det. Så det, som jeg har sagt utallige ganger, når politiet går feil, når politiet uhensiktsmessig i sin maktbruk, så skal vi si tydelig fra om det. Og det ikke greit, og mange ganger har det ikke vært greit. Men det mange ganger det har vært greit, og det mange ganger det har vært bra, og det mange ganger politiet har vært førstelinja på gata, som har hjulpet, som har avverget overdoser, som har fått folk til å få hjelp, og som har stilt opp på en god måte. Vi kan ikke på en svart-hvit måte si at politiet fra 65 og frem til i dag stort sett har trakassert narkomane eller rusmisbrukere, folk som bruker dop. Det jo ikke riktig. Det jo ikke sånn det har vært. Vi har stort sett et veldig bra politi som på en god måte håndhever loven vår. Og derfor så skal jo politiet også i fremtiden gjøre det. Forebygge rus og kriminalitet, avdekke kriminalitet, avdekke alvorlig narkotikakriminalitet for eksempel. Viktig, det vi kjenner jo til konsekvensene knyttet til det kriminelle miljøet, vet at dette noe vi skal jobbe mot, og politiet har en veldig viktig rolle i. Og ikke minst være førstelinja på gata som møter folk på en god måte i det vi liker å ha i Norge, et sivilt preget politi som helst går uten våpen, som møter folk, snakker med folk og til stede og hjelper til på en god måte. Så skal jeg, og helt sikkert vi, sørge for å si fra når politiet går over sine grenser, når ikke vi som samfunn, vi som politikere på vegne av dere alle sammen, synes at dette var forholdsmessig, så skal vi si tydelig ifra. Men kjære venner, vi trenger et sterkt, godt, solid politi som trygg i rollen sin, som på gata, forebygger og hjelper. Det jo også noen sammenhenger her som vi ikke har fått sett så mye på. Det. Du nevnte jo dette med klasseperspektiv. Hvis vi tenker på hvor det politiet driver sin virksomhet, så det jo da i, hva skal vi kalle det, i tettbebygde strøk i mindre privilegierte områder av
de store byene, hvor det også er mye gjengkriminalitet og veldig mye andre typer kriminalitet, knyttet til trangboddhet, fattigdom og så videre. Mens politiet da ikke i samme grad håndhever loven på vestkantkjellerstuene der, og de som sitter der og røyker hasj og snorter kokain. Og politiet grir heller ikke i noe særlig grad inn overfor festbrukere ute på restaurantene, hvor for eksempel kokain har en ganske stor utbredelse. Så er det noen ting som politiet bør forsterke i sin virksomhet der? Maria? Ja, og det her er jo et av problemene. Når det blir klassejustis utført fra politiet, da har vi et problem. Det kan vi aldri akseptere. Det gjør ikke Arbeiderpartiet heller. Vi er tydelige på det. Vi har vært tydelige på det skriftlig og muntlig i mange år. Klassejustis utført av politiet, det aksepterer vi ikke, og legger vi som politikere til rette for at det kan skje, ja, så må vi snu på flisa, for det er ikke ok. Og jeg tror jo at det handler om uroligheter, større kriminalitetsbilder og sånne type ting, som gjør at politiet går der politiet går. Men jeg er helt overbevist om at vi også er nødt til å gå etter den mindre bråkete rusmisbrukeren som man kan finne andre steder enn kanskje tettbebodde strøk på østkanten eller hva det skulle være. Det er ille når det er andre debatten av dagen når jeg begynner å miste tråden. Jeg har flere dager igjen på Arendalsuka. Vi skal se om jeg klarer å hanke meg inn igjen her. Sånn vil det også bli. Ja, sånn vil det også bli. Nei, men jeg tenker i hvert fall det at det var det jeg ville frem til. For eksempel nå så legger regjeringen frem en stortingsmelding på økokrim. Det handler om å gå etter penger. Det handler om å gå etter de store fiskene. Det vil opplagt også knytte seg mot narkotikakriminalitet. Det er et kjempekriminalitetsform. Der kan vi gå inn. Der kan også politiet sette inn sine ressurser. Og så får vi hele tiden denne gatediskusjonen. Men jeg tror det, vi må ikke glemme helt bildet av hvor den store kriminaliteten foregår. Og det er ikke på gutterommene, eller på kaféen, eller på puben, eller hvor det er. Altså, det er der de store pengene er. Ole Kristian. Ole Henrik, unnskyld. Ja. Når det gjelder dette klasseperspektivet som vi har snakket om flere ganger, så er jo tanken at en betydelig opprustning av psykisk helse og rusbehandling i den offentlige helsetjenesten først og fremst da skal komme de til gode. De som kommer fra privilegierte familier vil jo alltid klare å ordne seg uansett hvordan man organiserer det. Ja, og jeg mener jo dette er litt av, paradokset ved at det er nettopp Arbeiderpartiet som stoppet rusreformen, fordi i mange tilfeller så kan man si at det er arbeiderklassens barn som blir straffet mest av den politikken man fører i dag. Tallene er veldig klare. Ungdom på Oslo Øst blir straffet 3 ganger så ofte for hasj som ungdom på Oslo Vest, selv om ungdom på Oslo Vest røyker dobbelt så mye hasj. Har foreldrene dine lav eller ingen utdannelse, så er det 7 ganger så høy sjanse for å bli straffet for narkotikakriminalitet som hvis foreldrene dine har høy utdannelse. Og sånn er det. Det er tallene. Det er liksom svart på hvitt. Og så tror jeg at det er veldig viktig når vi snakker om hvilke verktøy politiet har og ikke. Så var jo, dette var jo det som kom opp da vi hadde rusreformdebatten, ikke sant? Politiet var redd for å miste verktøy. Og så var det noen som spurte, har dere egentlig de verktøyene i dag? Nettopp fordi det skal være forholdsmessighet. Og da viser det seg at nei, det er ikke forholdsmessig. Å kaste noen på glattcelle, ransake de, kle av de, sjekke kroppens hulerom, sjekke mobil, sjekke hus, komme med trussel om straff overfor deg eller foreldrene dine. Det er ikke forholdsmessig. Og så kan man ikke si at jo, men akkurat i denne kampen dere, akkurat når det gjelder illegale rusmidler, så er det greit, fordi det er vi mot. Selvfølgelig er vi mot det, men vi må kunne begrunne hvorfor vi gjør det. Og nettopp fordi politiet har det monopolet de har da, på dette, så må det være forholdsmessighet, og det må være en god nok grunn til å holde på sånn. Så vi må gjerne diskutere hvilke verktøy politiet skal ha, men vi kan ikke gi dem tilbake verktøy som de aldri har hatt. Da må vi i hvert fall være ærlige om at nå har vi lyst til å gi dem de verktøyene, men de har egentlig aldri hatt dem. Og der har Arbeiderpartiet vært ganske tydelig, opplever jeg, altså, på at nei, det er ikke det de vil. Der opplever jeg at både Senterpartiet og FRP har vært mye mer vinglete på hvilke verktøy de egentlig mener at politiet skal ha kontra Arbeiderpartiet. Men det, ja,
så tvilende ut, Maria, men jeg håper det den opplevelsen jeg har hatt. Ja, jeg lurte på hvor du skulle lande. Og med som skryt. Ja, takk skal du ha. Nei, og jeg tenker at det, altså nå har jeg gjentatt, og vi har sagt dette mange ganger, altså det ikke så stor uenighet mellom oss her sånn, og politiet skal bruke forholdsmessige verktøy, også i det som kalles kampen mot narkotikakriminalitet. Men jeg opptatt av at vi skal ha et ganske tydelig politi overfor alvorlig narkotikakriminalitet. Og så det jo kjempevanskelig, når vi vet at kjeden og handelen den går jo helt ned til rekreasjonsbrukeren eller hvem det og et eller annet sted som har grensa settes, men at vi har gjort feil, at feil har skjedd, ja det helt riktig, det skal vi rydde opp i, sånn skal det ikke være, men bekjempelse av alvorlig kriminalitet og vil og skal forbli politiets jobb å håndheve. Jeg har et tankespørsmål som jeg har lyst til å komme med i den sammenhengen. Og den tankespørsmålet er nettopp det at hvis du er en ja, i Kappelen-klassen da, for å si det sånn, altså en svær narkotikaforbryter, så kan han bli straffet av politiet og satt ut av spill, i hvert fall for 13 år. Men da kommer det snart en ny. Hvorfor det? Jo, fordi at fortjenesten så veldig stor på det nivået der. Men derimot hvis da narkotikabruken på gata blir mye mindre, så vil også etterspørselen bli mindre. Da vil også fortjenestene bli mindre. Sånn at det er en sammenheng mellom det som skjer på gata og det som skjer i bakmannsmiljøet. Og det er veldig viktig at man er klar over når man diskuterer narkotika og politiets rolle. Men dette var nesten et lite innlegg, så hvis dere ikke ønsker å kommentere det, så behøver dere ikke det. Vi kan gå videre til dette tema. Vi har to temaer, og vi har 6 minutter igjen. Hvem skal få behandling, og hvilken hjelp skal de få? Altså, vi alle vil at de skal få behandling, men hvilken hjelp skal de få? Ole Henrik? Det korte svaret på det er vel at alle som trenger det skal få behandling. Det er det offentlige helsevesenet er ment å være. Alle skal ha tilgang på lavterskelbehandling uten at noen skal begrense den tilgangen. Så vi ønsker jo da å styrke både kommune- og spesialisthelsetjenesten i opptrappingsplanen vår. Vi ser jo i dag, Sandra dro opp noen eksempler med flere måneders ventetid og sånn. Det er for noen så er det uakseptabelt, for andre er det akseptabelt. Det skal være lavterskeltilbud i kommunene, er på en måte den fremste satsingen. Der skal det ikke være kapasitetsbegrensninger. Da skal på en måte dem som ønsker det, skal selvfølgelig få det. Har vi nok langtidsplasser? Vær så god. I psykiatrien? Nå snakker vi om rusbehandling. Ja, jeg tror akkurat svarene på det har sikkert statssekretæren bedre enn meg, men jeg så at Inge-Lise Hansen kom inn døra og jobber i Aktis og holder på med det. Aktis og Norsk Fengsel og Friomsorgsforbund lagde en veldig god rapport for en del år tilbake som peker nettopp på dette her, hvor det går skille mellom straff og hjelp, og hvem er syk og hvem er ikke syk. Og jeg mener at hvis jeg ikke tar feil nå, så får du rope ut. Men jeg tror det landet på at cirka 70%, over 70% er innsatt i norsk fengsel, enten en rus eller en psykiatrisk lidelse, eller begge deler. Så det å si da, som jeg har stått mange ganger og gjort med høy og mørk, å si at er du syk, så skal du ikke i fengsel, da skal du ha hjelp. Altså det er en utopi per i dag. Vi er ikke der. Altså over 70% av de som straffes for et eller annet, ikke nødvendigvis narkotikakriminalitet, men altså et eller annet, har rus eller psykiatriske problemer i norske fengsler i dag. Og de overlater vi til kriminalomsorgen. Flinke, gode betjenter. Men det der med å si at vi skal klare å hjelpe absolutt alle som har et rusproblem, alle skal få den hjelpen de skal. Fy søren for et apparat vi skal ha opp. Altså, det er helt vanvittig, dere. Sånn at vi må begynne med å si noe om at er du syk, så skal du få hjelp. Det er målet vårt. Men vi må erkjenne at den veien er pokker meg lang, altså. Og vi kunne begynt med og ta de som vi allerede har i et lukket system, som fengslene våre, og sagt, ok, greit, vi vet jo hvem de er jo kartlagt, men vi har ikke gjort det heller, så vi har en lang vei å gå, men målet er du syk, skal du ha hjelp. Ja, vær så god. Vi må i hvert fall passe på at vi ikke, altså på døgnplasser,
Noen regioner har litt få, og så det få innenfor noen pasientgrupper. Barn og unge trenger for eksempel litt fler, og så det fler som dømt til tvungen psykisk helsevern, og da går det utover de andre med psykiske problemer som trenger hjelp. Så jeg tror antall døgnplasser må opp, men en bekymring der, i hvert fall for min del, at det forsvinner nesten 700 sånne plasser innenfor rus når man fjerner fritt behandlingsvalg fra først til første. Og man kan være for fritt behandlingsvalg eller hvilken som helst måte å drive dette på som man bare vil. Poenget at vi må ha en erstatning for de plassene, og det ute i det blå. Det det også for de som tilbyr de plassene. Sånn at det en bekymring, for det mange døgnplasser. Bare i Helse Vest så tror jeg det 130, og det mange på Østland også. Men det ikke minst mange som ikke midt i Oslo, eller midt i Bergen. Sånn at vi må ha flere døgnplasser, absolutt, det et stort spørsmål, men ja, hvilken hjelp de skal få, sant? Det som også viktig at det må være lavterskel. Det så mye stigma knyttet til det å få hjelp, også for de som avhengig av alkohol. Enten det handler om hva arbeidsgiver kommer til å si, eller det handler om barn eller livet ellers, så det er vanskelig for folk å oppsøke hjelp for avhengighet. Så terskelen må være lav, det må være enkelt, lite byråkratisk, og det må være plass når folk klare for å få hjelp. Ja. Og da vi over til dette med rådgivningsenheten igjen, for eksempel. Men et tema som også kommer opp jo spørsmålet. Hvis vi har nok langtidsplasser, hva da med dropout-problematikken? Har dere noen synspunkter på det? Ja. For noen så det langtidsplasser som riktig, for andre så det mer ambulerende team, og jeg tror at innenfor psykisk helse generelt så tror jeg det veldig bra at man har gått bort fra en tanke om at alle skal på institusjon langt unna andre folk, og at det måten vi skal løse psykiske problemer, enten det tilknyttet rus eller ikke. For noen så det mer dag-til-dag hjelp, det å takle hverdagen, det å få litt hjelp her og litt hjelp der, som løsningen, men det jo litt av poenget. Det ikke en sånn one size fits all, eller alle rusavhengige like. Selvfølgelig det ikke det, det jo folk. Og dermed så må vi også ha et hjelpeapparat som tilpasset akkurat dem og deres avhengighet. Da. Maria, du har... Okay. Ja. Nei, jeg har lyst til å stille et spørsmål ved spørsmålstillingen, for det noe jeg synes vi har brent oss på opp igjennom, så det at vi hele tiden, når det gjelder om det folk som sliter med rus, alkohol og narkotika, hva det skal være for noe, eventuelt også annen kriminalitet, så skal vi hele tiden drive og måle suksessen i tilbakefall. Det liksom det vi måler. Det tilbakefall? Nei, da det ikke suksess. Det ikke tilbakefall? Vel, da det suksess. Og for de aller, aller fleste mennesker som sliter med et rusproblem, så vil du alltid oppleve et tilbakefall. For de aller, aller fleste. Og da egentlig det vi burde måle suksessen vår på, det hvordan håndterer vi som samfunnet det tilbakefallet. Tar vi det mennesket og ser det som et enkelt individ, og hjelper det tilbake hjem på rett vei, tilpasser behandlingsoppgjør, ser hvert enkelt menneske, eller sier vi, å, vi feilet, du hadde tilbakefall. Nei, tilbakefall ikke et tilbakefall. Jeg helt enig med deg, Sandra. Vi må se folka for det de er. Og så må vi slutte å tro at vi kan måle suksess utifra tilbakefall eller ikke tilbakefall. Jeg har jobbet med mennesker i hele mitt liv. Tilbakefall skjer, sånn det. Det ikke noe krise, det noe å jobbe med. Ole Henrik. Ja, og noe av det regjeringen veldig opptatt av, det jo samhandling mellom de ulike delene av helsetjenesten. Det jo alt for mye silotankegang i helsetjenesten i dag. Ja, du blir henvist dit og blir avvist og kommer tilbake igjen på nytt, ikke sant? Det ingen som orker å være i den sirkelen der, i hvert fall ikke hvis du i utgangspunktet har psykiske problemer. Så vi ønsker å bygge ned silotankegangen, tvinge gjennom samhandling, både på tvers av nivåer, profesjoner, annet, med de virkemidlene vi har til rådighet. Og jeg skal ikke la dette bli en debatt om fritt behandlingsvalg, selv om du prøvde deg litt på den. Men i hvert fall tilbakemeldingen vi får fra helseforetakene og det offentlige helsevesenet på at vi avvikler fritt behandlingsvalg, som har tappet sykehusene for både penger og personale til private tilbud av ulik kvalitet. Det i hvert fall utelukkende positivt. Altså den offentlige helsetjenesten applauderer det, så bare så det helt... Ok. Siste replikk på akkurat den saken. Ja.
at offentlige helseforetak helst vil gjøre jobben selv i stedet for at noen andre skal gjøre det, det er jeg ikke så overrasket over. Men det er en rekke, både brukerorganisasjoner og andre, som ikke er like fornøyd med det, og det bør man også lytte til. For det er tross alt de som bruker tjenestene. At noen er dårlig, det går an å rydde opp i uten å ta fra alle muligheten. Og så tenker jeg at alle er ikke i en posisjon for hverken forebygging eller behandling, som jeg sa i stad. Og hvis vi ikke skal måle på tilbakefall, så er det også rart å kalle det en forebygging og behandlingsreform, for noen er rusavhengige, og de må vi også ha en reform for. Og det savner jeg i det regjeringen, eller vi vet jo ikke hva som ligger der, da, men det savner jeg litt i diskusjonen. Får ikke de behandlingene? Det er ikke noe, behandlingsreform? Behandling for hva? For å ikke, altså for å ikke for sin rusavhengighet? Ja, men det er ikke alle. Altså, dette er et av tilbakemeldingene fra for eksempel Prinsen da, i Oslo. De som kommer dit og bruker brukerrommene der, er ikke nødvendigvis i en posisjon som den, de gruppene dere snakker om. Ok. Men, vi har nå et minutt på oss til å si noe om behandlingsreformen. Og det blir det siste innlegget som du får, Ole Henrik. Da må du virkelig... Nei, da snakker jeg. En ny forebyggingsreform, hva skal den inneholde på et minutt? Ja, det kan jeg. Jeg kan jo ikke sitte og si hva den skal inneholde, for den er under utarbeidelse. Men det er jo helt opplagt at her må det være et godt samarbeid mellom helse, justis og sosial. Så her må vi på en måte se helhetlig på... Et menneskes liv består jo ikke av små punkter. Det er jo en helhetlig liv. Så vi må se på boligsituasjonen, vi må se på muligheten for å få hjelp, sosialstønade, helsehjelp, lavterskelhelsehjelp, og forholdet til politi og justismyndighet. Så her må man tenke langs mange akser samtidig. Det er det kjedelige politikersvaret på det. Ja, Sandra? Ja, jeg håper jo at... Altså, jeg er veldig spent på hvordan man skal klare å lage denne differensieringen på hvem som skal få hjelp og ikke. Jeg tror ikke det er mulig, men jeg er veldig, veldig spent på hvordan man har tenkt å løse det, for jeg tror ikke det er mulig, og hvis det skulle vise seg at dere klarer å finne en løsning, så tror jeg fortsatt ikke at det er smart, altså, så ærlig skal jeg være. Men jeg er spent. Ok, Maria? Ja, altså, jeg er også spent. Jeg skal være ærlig på det. Og det er et stort stykke arbeid som skal gjøres. Og Høyre har prøvd to ganger og blitt stemt ned to ganger i Stortinget på det de la fram. Nå er det vår jobb å prøve å komme med en forebyggings- og behandlingsreform som faktisk kan skaffe et flertall i Stortinget. Det har jeg god tro på at vi skal få til. Jeg håper selvsagt at Høyre er med der de er enige, og så må man få lov til å være uenig der man er uenig. Men målet er at vi skal ha en drastisk og radikal endring av hvordan vi behandler mennesker som trenger hjelp og som har et vanskelig forhold til rus eller et alvorlig forhold til rus. Og det er målet. Og det er der vi skal lande, og så svarte vår god statssekretær godt ut forresten. Men det er et spennende arbeid. Vi kommer til å jobbe mye med det. Vi kommer helt sikkert til å lytte godt til Sandra også, for du har mange gode, kloke tanker rundt det. Og stort sett er vi faktisk enige, så er det noen ting vi er uenige på. Ok, da sier jeg tusen takk til alle tre. Ja, det er lov til å klappe. Vi takker dere alle sammen for at dere har vært tilgjengelige og hørt på. Og selvfølgelig så har vi ikke kommet i mål på så veldig mange punkter, men det har vi fått drøftet i en sivilisert tone, og det synes jeg har vært viktig. Og vi som da driver denne organisasjonen, vi har også da vært, vi står på stand oppe ved Kulturhuset, så det er bare å stikke innom der. Og jeg tror også vi har lagt ut noe materiell på helt nede ved inngangen her, så noen kan ta, og det er mer der det kommer fra. Så vi håper på en god fortsatt samarbeid med både Helsedepartementet, Helse- og omsorgskomiteen og Justiskomiteen. Og vi inviterer oss herved på alle tre stedene. Vel hjem.